Jeg synes velferdsteknologi veldig bra, men det er litt vanskelig å få fram. Jeg tror mange er skeptiske til det, fordi de tror at jeg tar over den jobben som vi gjør nå, da. Men det gjør den jo absolutt ikke. Den kan lette hverdagen til brukeren veldig. Nå skal vi til Liv. Liv har en Evondos medisindispenser. Og her er vi annenhver uke for å etterfylle den. Den daglige turen innom brukeren med medisin er borte. I stedet for 5 minutter hver dag bruker hjemmesykepleierne nå 1 time hver 14. dag hos de som bruker elektronisk medisindispenser. Ta ut medisinene og ta dem sammen med vann. For Liv, som bruker medisiner daglig, er dette en måte for henne å få kontroll over sin egen hverdag. Men det gir meg mer, hva skal jeg si, frihet da. Jeg kan planlegge litt mer dagen min. Ikke sant? Du slipper å gå og vente. Ja. For det å vente, det, selv om det er ikke det at jeg synes det var sein eller noe sånt, altså det er ikke det. Men allikevel så gikk jeg og ventet. Lørenskog er en av kommunene som nå satser på velferdsteknologi, og målet det er at brukerne selv skal kunne mestre sin egen hverdag på en bedre måte. Før så var det sånn at hvis du hadde en sykdom, så hadde vi en ferdig pakkeløsning for ditt behov. Det prøver vi å gjøre mindre av nå. Nå prøver vi å spørre deg hva er viktig for deg, og lage tjenestene sammen med deg, sånn at du kan mestre det som er viktig for deg å mestre selv, og få hjelp med de tingene som du ikke kan ivareta på egen hånd. Den elektroniske medisindispenseren gir også hjemmesykepleierne en ekstra trygghet. Det er jo en trygghet da, at vi vet at brukerne får riktige medisiner til riktig tid. For før når vi kjørte til dem, så kunne det hende vi var forsinket at de fikk da medisiner ganske lenge etter at de egentlig skulle ha det. Så nå lar vi den gå og rulle, og så tar vi litt måling i Liv. Ja. Er du klar? Ja da. Med en time disponibelt er det tid til mer enn bare medisiner. Har vi en blodtrykk og puls og vekt? Ja. Den vekta er du ikke særlig glad i. Nei. Men den er vi glad i. Da får vi sett at du spiser. Ja. Ja. Ikke minst er det tid til god samtale. Velferdsteknologi, det handler egentlig ikke om teknologi i det hele tatt. Det handler om mennesker, og det handler om livskvalitet. Det å kunne fortsette å leve et liv mest mulig selvstendig, og være trygg og sikker i eget hjem. Jeg har det i hvert fall bra. Ja, men det er bra. Det er godt. Jeg er fornøyd med tilværelsen. Ja.